Hei, i denne videoen her skal jeg vise deg hvordan du setter opp din egen podcast i Kajabi. Jeg skal også vise deg hvordan det mulig å importere en eksisterende podcast. Hvis du har den på en annen plattform, så kan du få alt inn i Kajabi med alle fordeler det gir. Du kan også ta deg betalt for en podcast. En podcast i Kajabi også et produkt som du da selvfølgelig kan koble til type offer. Eller den kan være helt gratis. Nå vi inne på Vanlife-podden som jeg har sammen med Per Vie i Vie Veier, hvor vi snakker om det å farte rundt i en bobil. Og dette en vanlig website, men selve episodene og hvordan vi legger det inn skal jeg vise deg. Her har vi gjort en løsning med at hver episode inn på et blogginnlegg. Nå kjører vi også podcasten som en video. Man kan enten lytte til den via Spotify eller Apple Podcast og så videre. Kajabi gir deg mulighet til automatisk å sende den podcastsendingen din da, direkte til ulike tjenester som Spotify, Apple Podcast og så videre. Et par andre også. Sånn fungerer det, så vi har liksom pakket inn selve den podcasten i en website og med video og litt og så videre, men det ulike måter å gjøre det på. Du kan også bare vise selve podcastlistinga, den kan også settes opp litt ulikt, og da ligger alle episodene nedover her. Her det da kun lyd, men siden vi kjører også video så ønsker vi å da vise det, sånn at vi da bruker den bloggen. I Kajabi ligger under Product, og så velger du Podcast. Her vil du få oversikt over de podcastene du har. Jeg skal gå inn på den eksisterende Vanlife-podden her, og så vise litt bak der, men du kan også opprette selvfølgelig en ny podcast. Jeg skal vise etterpå hvordan du gjør det. Hvis jeg klikker på den eksisterende podcasten, så ligger de ulike episodene her, og så kan jeg da opprette en ny episode. Litt som å opprette en blogg egentlig. Velger en ny episode og bare laster opp den lydfila, så vil den bli registrert. Og når du da har satt opp koblingen da mot Apple Podcast, Google Podcast og Spotify, så vil de automatisk lese at det har kommet nye episoder, så de vil bli automatisk lagt ut på disse tjenestene. Kajabi genererer en sånn såkalt RSS-fil med de ulike episodene. Så denne koblingen her gjør du bare en gang. Du hoster da podcasten via Kajabi, håndterer alt her, og så mates disse ulike tjenestene her inn. Så har du da selvfølgelig en del sånn analyser. Du kan se antall som har lastet ned, antall har sett hvor de har kommet fra, og så videre. Så det da en settings. Det liksom navnet på podcasten og så videre, et bilde og så videre. Litt sånn tilsvarende et vanlig produkt eller en bloggtjeneste også. Da skal jeg vise deg hvordan du kan importere en eksisterende podcast som du har på en annen tjeneste, og flytte den over til Kajabi. Går inn på Products, velger Podcast, New Podcast, og her kan du da velge hvis du da har en podcast fra før, så kan du da importere en eksisterende. Eneste du trenger å paste inn RSS-feed-linken. Den vil du da finne der hvor du har podcasten din i dag. Alle podcast-tjenester har da en egen RSS-feed som din podcast. Legger den inn der, klikker på Continue, så har du på en måte allerede fått inn podcasten, og så kan du begynne å legge inn direkte i Kajabi. Du oppretter en helt ny en og legger den inn i Kajabi, så velger du Product, Podcast og New Podcast, og da lag ny podcast. Klikk på Continue, og så kaller du den et eller annet, og hvem du er, og en beskrivelse. Test. Her bestemmer du om da den skal være public eller private. Dette her kan du endre i ettertid. De fleste har en public en. Klikke på Continue. Og så kan du da velge språk. Om den på norsk, så velger du selvfølgelig norsk.
Og så det ulike kategorier du kan velge hvis du har en business podcast og så videre. Liste etter episode. Og så continue. Deretter kan du gjøre noen endringer i farger og så videre. Det kan du selvfølgelig endre i ettertid. Ta noen farger her. Dette hvordan det blir seende ut. Så må du ha et bilde. Og da laster du opp et bilde som aktuelt for din podcast. Enkelt og greit. Der den, og så save og finish. Har vi kommet til dashboardet for denne podcasten, tilsvarende vi så på Vanlife-podden. Og det nå du da legger inn nye episoder med titel, og at det en episode, du kan ha en trial bonus og så videre. Vanligvis at det en vanlig episode. Og så laster du rett og slett bare opp lydfila. Har da et eksempel fra Vanlife-podden, og det litt som et blogginnlegg her, eller en lesson i et kurs, med titel og at det en episode. Her har jeg da lastet opp, og du kan også ha noen beskrivelser her, og et bilde, og så må du da klikke på publisere for at den skal være publisert. Du kan også unpublish den, eller endre setten fram i tid. Da. Du gjør klar podcasten, og så skal den kanskje sendes ut om en uke. Har du satt opp kurs tidligere, eller satt opp en blogg i Kajabi, så vil du kjenne deg igjen. Så da styres alt fra Kajabi med alle de fordeler det har, og ikke minst at den har denne automatiske utsendelsene til Spotify, for eksempel, hvis du ønsker å ha den der, da, eller Apple Podcast, og så videre. Om du ønsker mer hjelp til podcast eller generell hjelp til Kajabi, så kan du gå inn på kajabihjelp.no. Der finner du masse ressurser. Du kan også booke en gratis bli kjent samtale med meg, så kan vi ta en uforpliktet prat, og så kan vi se om det noe jeg kan hjelpe deg med, uavhengig om du har Kajabi i dag eller ikke. Og har du ikke Kajabi i dag, så kan du klikke på prøv Kajabi gratis i 30 dager, da får du prøvd plattformen